Hjemmeisiden begynte her i 2019 med Nesoddbåtene. De ble da bygd om til helelektriske. Gassystemet ble tatt ut og erstattet med batterier. Vi har et voldsomt fokus på å hjelpe kunden til å finne de rette løsningene for at de skal bli bedre og nå sine miljømål. Og vi jobber også tett med våre leverandører for å finne de rette og beste produktene til å løse disse utfordringene. Siem er en av Danfoss viktigste systemintegratører, og de er også helt fremme når det gjelder teknologi. Og de er også en viktig aktør i markedet for å kunne påvirke og drive videre elektrifisering av det maritime markedet. Vi har jobbet tett med Danfoss i mange år i den reisen som vi har hatt med å få mer miljøvennlige båter. Vi har hatt fokus på å bygge opp tekniske kompetanse i oss selv på Danfoss sine produkter. Der har vi fått enormt god hjelp fra Danfoss til å være med og bygge oss opp. Nå står vi i Oslo havn. For oss er jo dette et viktig utstillingsvindu. Det som er gjort her i Oslo havn, det kan jo skaleres opp i andre byer eller andre plasser rundt om i verden. Vi har stor tro på at Danfoss i samarbeid med Siem kommer til å levere mange gode prosjekter fremover og drive teknologi i forhold til det grønne skiftet.